God and political people. Ta introen i dag også. Nei, det skal ikke. Ja, okay, okay. Oi, så. Hallo sammen, og velkommen til Brutal Kings FIFA. Jeg sensurerer med sånn der svanelyd eller noe. Ok, så vi spiller avspark. Vi har da tre simuleringer. Så ja, sats på det beste laget her. Så ja, taperen må da ta en skjermemel. Hvis det blir uavgjort, så må begge gjøre det. Så let's go. Ok, tre simuleringer. Vi starter. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ok, City, burde de ta det? Ja! Raheem the Dream. Du har Neymar og denne angrepstrion, mens jeg har sånn der. Come on, let's go! Jeg bare skal unngå å spise det melet. Raheem, pace. Ok, Raheem er mye pacere enn Lewin Kurzawa. Man ser litt av springestilen hans. Skal vi prøve oss på et innlegg? Vi prøver oss på et innlegg, og han slår inn. Raheem! Du treffer spilleren av en svamp. Nei! Ja, så! Så går fast over igjen. Dybala-feiringa. Hva skal han gjøre det nå? Ja, vet ikke. Hopp Tony Walker. Ok, nice. Come on. Hvis vi misbruker den her. Der, ja. Hvorfor slår ikke vanlig inn? Oi. Aguero! Jævla løk. Du er helt seriøst. Det er ikke løkki, da. Jo, men det er løk for det at de bommer at de gjør det der. Ja, det. Men det er løk for det at de bommer på målet. Nei. Se der! Oi! Kom an! Nei, det er batteri-ting! Farhars! Ok. Pause 1-0! Jeg vet ikke hvor laderen er. Der. Altså, så langt. Uvant, men vi kjører på. Det skjedde ingen skudd, da. Ja, Torre. Ja. Ok, De Bruyne! Kom an! Bang it! Ok, nydelig. De Bruyne. Oi. Ny feiring det der også. Men uansett, veldig svagt skudd, veldig fint skillshow. Bruh, look at this dude. Ok, Magnus fikk en melding av en pedofyr, så han skal bare svare på han. Ok, 1-1, let's go. Du sug! Kom han ned, så lå det. Sug og svelg, god helg. Det var nord som kom på det. Han kan omtrent norsk, da. Oi, David Silva. Spiller Aguero. Aguero! Nei! Ja! Deilig, Aguero! Oi. Og det er Aguero-feiringa. Nei, jeg tror ikke det. Faen, altså, vi har matt til en dag. Faen, jeg må sovne med fjeset, fordi det var så kjedelig. Oi. Der, ja! Er du helt seriøs? Ai. Er du helt seriøs? Da må vi nesten score et mål til, da. Spille. Ok, De Bruyne. De Bruyne presse. Den går over. Oi. Se den ballen da. Hvorfor tok han ikke den da? Bang it. Ja da. 3-2. Og det er Raheem the Dream. Dabbing, ja. Ok. Det er noen måte å feire på det, men den er litt sånn 2015 den da. 16. Ja, noe sånt. Men se trueballen av Leroy og Sané da. Altså, det er deadly. Ja, akkurat nå så spiller jeg mot Schmeck the Pung. Glemte å si det da. Link i beskrivelsen. 50 subs, så blir det giveaway på en dab-feiring fra Nille. Kom an da! Dab on them haters. Du er helt seriøs. Dab on the haters. Så får jeg han også gullkort. Nei! Kom an! På da! Hvor er vi? Nei! Edersen! Dab on the haters. Nei! Kom an! Ok. På! Hvorfor går du på? Og så er det en fantastisk redning. Nei! Ja! Hva skjedde? Yes! Nå skal begge gjøre det. Nei! Ok, vi må score, ellers må vi ta kamel. Kanel. Come on. Glitch. Der er han, Leroy! Hvor er folk inne i boksen da? Hvor er folk inne i boksen? Nei! Ja da! Dab on them haters. Nei! Ta den! Nei!
Ok, det der endte med 4-3 seier, mange mål, men... Ja, det var akkurat det da. Magnus har ikke lyst til å være alene med det, altså. Nei, du sa du har lyst til å være med da, hele livet. Ok da. Jeg har litt lyst til å ta mel, for det er lenge siden jeg har gjort det, og det høres helt feil ut, men ja, vi gjør det begge to allikevel. Ok, så jeg må fortelle dere en liten bakhistorie av dette her. Fordi vi hadde egentlig ikke tenkt å spille FIFA 18 demo, og vi hadde allerede recordet en video på FIFA 17 demo. Nei, demo faktisk. FIFA 17 og vår siste FIFA 17 kamp da. Ja, dere kan egentlig se høydepunktet her. Oh, wow. PSG. Pass! Metallia! Ja! Fantastic! Oh, no! Yeah. Ja! Ah! What a goal! Shit! Di Maria! Takk! Yes, 2-1! Der da! Der da! Verratti! Oh, he was in for another... Pause. Vi hadde 12 skudd. Arie! Din samme geit! Nei! No, please. Siden 22 skudd. Så yes, den kampen endte da til slutt uavgjort etter, ja, det var da ganske mange sjanser, og ganske mange, ja, hva kan man si? Men greia er at jeg ikke begynte å redigere den videoen, fordi at spillyden ble miksa med, ja, commentary da. Da ble game audioen mye høyere enn den vanlige og commentary. Så kom FIFA 18, og da tenkte jeg at vi bare kunne gjøre det samme, fordi at vi allerede har recordet forfeiten, men... Da hadde noe begge gjort det, så vi hadde ikke lyst til å gjøre det igjen. Så derfor tenkte jeg at vi skulle bruke samme klippet som vi allerede har recordet. Og da måtte kampen bli uavgjort, så dere forstår det. Så da går vi bare til resten av videoen og forfeiten da. Gratulerer med dagen, Marius! Nå må jeg ikke ta med deg på videoen. Ja. Ja, hallo! Vi tar ikke på Daniel Simon. Ja. Han liker bare kul! Jeg liker bare tomater. Oi, helsikker da. Tomater er så godt. Oi. Her har vi mel. Det skal vi prøve. Og ja, ikke sprut ut, for da er jeg klar. Ferdig, ja. Ikke sprut ut, for da... Lukk med, eller? Ja! Jeg klarer ikke om du skal være litt... Slipp fast! Å, jeg klarer ikke helt da. Jeg tror jeg gjør noe der. Å, altså, men... Å, ikke prøv mel hjemme. Altså, det er alt for tørt. Åh! Ikke prøv med hjemme. Nå ser vi og gulvet helt ødelagt ut. Så ja, tusen takk for å se på Brutal FIFA. Legg en like, kommenter, og se til det andre. Shalom, beis! Ja, det er ikke bra.